Men hos statsministeren og nær 7000 andre innbyggere i Oppegård forsvant vannet i dag tidlig. Tre skoler ble stengt, og rundt 1100 elever måtte holde seg hjemme, mens kommunens eksperter jakta på feilen. Kilometer på kilometer med rør måtte undersøkes i morgentimene. Hovedvannledningen er sprukket. Ingen vet hvor feilen ligger. Tusenvis av kolbotninger er uten vann. Det er et lite beredskapslager, da. Så dette bør holde til middag. Kommunens folk jobber på spreng. Ja, jeg har sittet i telefon fra klokka 5 i dag tidlig, og til klokka var i hvert fall 9 med telefoner i et sett. Har ikke fått gjort noe annet med å svare på telefon. Tre skoler måtte stenges. Alle syns kanskje ikke det gjorde noe. Hva er dere på skolen, da? Fordi det er spent, fordi det er ikke noe vann der. Men dere er fornøyd med at dere ikke må på skolen? Ja. Ja. Veldig fornøyd. Etter noen timer ble feilen funnet. Nei, vi fjerner hele driten og setter på en større pump. Nei, det som skjer at det blir vilt, da slår kulda om i bakken. Og så vil tælan fly lenger enn ned. Og da blir det friksjon i massene. Og da ryker ledningen. Så dukker det opp et nytt problem. En bil uten eier står i veien, men har en stor nok maskin, trenger hun hverken nøkler eller å løsne brekket. Kommunen håper statsminister Bondevik og alle de andre som mister vannet, får det igjen senest i kveld. Så det er sånn det er, bare når kula kommer og går, så blir det sånn. Det er hvert år, det.